Sverre Nypan, dere slår Manchester United 1-0 etter en sein scoring av Noah Holm. Du spilte en meget god første omgang. Hvordan var det å møte United på Lerkendal? Det var veldig artig. Vi har sett frem til kampen her ganske lenge. Og det er jo noe eget, altså noe stort å møte så store spillere på hjemmebane her. Og så var det jo en del røde trøyer rundt omkring på stadion her, og det er bare artig det, så ja, koser meg. Mm. Hva tenker du om motstandere fikk av Rashford og Mount og de andre førstelagsspillerne som var med her? Nei, altså har vel trent en uke nå, siden ferie og første kampen, så forståelig at de er litt på første gir, men jeg hadde kanskje forventet litt mer av det, må jeg si. For din egen del, et slags utstillingsvindu på Lerkendal her i dag. Var det en litt ekstra motivasjon for deg personlig å møte United her? Selvfølgelig, altså. Jeg har jo sett at det har blitt skrevet litt om at jeg skulle møte United og sånne ting. Så det var selvfølgelig kult å spille mot dem. Men jeg vet jo at de følger med, og det er jo på en måte som alle andre kamper, de følger med på alle andre kamper også. Så det er ikke noe spesielt med det, men samtidig så står de jo på seilingen her da, på en måte, så det blir jo noe annet, selvfølgelig. Har du fått noen indikasjoner i løpet av to døgnene her på at de er interessert? Nei, jeg hører bare at folk sier det, så da velger jeg å stå på det. Ja. For din egen del, du har et raid i første omgang, et skudd som blir blokkert, en heading vel. Hvor deilig hadde det vært å krone det her med en scoring? Jeg er jo alene med keeper der, og så satser jeg til siden og velger rett, da. Så jeg angrer meg at jeg ikke bare la han over på høyrefoten, men sånn er det. Ja, og så tenker du om nivået som United kommer å levere på her. Erik Ten Hag ganske nådeløs i sin dom av matchen. Ja, nei, som sagt, jeg hadde forventet litt høyere, men du ser jo på i hvert fall de aller beste at de har det lille ekstra når de setter inn toppfarten og ja, med forballen og sånne ting, men jeg hadde forventet litt høyere nivå, ja. Masse lykke til videre, Sverre. Takk for det.